I dag skal vi gi dere noen konkrete tips når dere får vedmaskiner fra oss fra ved.no. Sånne ting som er litt lurt å se på. Motormaskinen og kontrollert alle oljer. Stille den opp sånn som vi har gjort her. Så sjekker dere at båndene ligger fint og går beint. Starter opp maskinen, setter i gang båndene og så ser at de går i midten. Det er da justeringsmuligheter på, for hvis de går litt skjevt så har vi justeringsmuligheter her fremme under båndene. Da justerer vi på disse to. Alt etter hva vei du skal flytte båndene. Er det skjevt nede så er justeringer for å justere båndet her nede på lageret. Viktig er den kjettingen at den er montert sånn som det, for den kjettingen skal holde foten den veien, og den andre kjettingen skal holde den andre veien. Hvis du må justere båndet, innmate båndet, så er justeringen her på innsiden opp forbi kløyvestempelet, og da er det likt der. Du justerer på den skruen, så flytter det den veien du vil ha det. Når du rigger opp maskinen da, og skal bruke den, så er det viktig at dere setter den så jevnt som mulig, at den står så beint som mulig, og sjekker at alle band og alt ligger fint. Når dere får maskinen og starter den opp, så vil saga alltid stå nede. Derfor er det spesielt viktig at dere tar ut innmaterbåndet, sånn at dere ikke ødelegger det når dere starter maskinen. Når dere starter maskinen, så må alltid den høyre spaken her være innkoblet. Uten at den er innkoblet, så virker ingenting. Så det er det første dere må gjøre. Dere må koble inn den. Så kan dere kjøre saga opp. Den vil jo starte med en gang dere aktiverer denne. Kjøre den opp, og så er maskinen klar til bruk. Husk, når dere monterer opp maskinen, så skal foten til innmaterbåndet ikke stå i bakken. Det skal stå plassert inni der. Der er festet til foten. Når dere er ferdige og har montert maskinen, og har gått over maskinen, så må dere også sjekke at det er nok lufttrykk på tanken. Sånn, ca. 0,6 mpa er ideelt. Det kan hende det stemmer, men sjekk det. Når dere tar fra maskinen etter dere har lagret den over lang tid, så gjelder det samme som når dere får maskinen nye. Du ser over belter, du smører opp maskinen på alle smørepunkter som er på maskinen. Fyller på ferske ny bensin. Sjekker sagkjede. Vi sjekker gjerne trykkluften på tanken, om det er noen lekkasjer. Og tar en generell funksjontest av maskinen før vi setter i gang og begynner saga. Godt tips når dere skal vinterlagre maskinen. Spyl, trykkluft, blåsrein sagkjede, smør opp alle punktene, alle grisnippler, vangen til kløyveren, sånn at det står smørt. Dekk maskinen til med presenning hvis den skal lagres ute. Det er veldig viktig at den ikke står i regn og snø, for dere kan trenge fuktighet og vatten alle veier. Når du skal lagre maskinen over lang tid, sånn som bensin er i dag, så er det viktig at dere kjører den så tomme som mulig. Helst det helt tomme. Klarer dere ikke det, så stenger dere bensinkranen. Sånn. Og så lar dere motoren gå til den stopper selv. Sånn at dere får tømt for bensin, så slipper det å stå eire over lang tid og lage trøbbel i forgasseren.